Bård, kommer jeg borte? Ja, vi live, vet du. Vi går på nå. Ja. Oh my fucking god. Hva synes du? Nei, det ganske kult da. Det hadde jeg aldri tenkt da. For bare noen få år siden så hadde man ikke trodde at det var mulig. Uten at det var buffering. Da det buffering. Det ikke buffering. Vi har sluttet med buffering. Ingenting? Nei. Ingenting. 0 megabit. Du må komme inn her. Hvis du veker matten så blir buffering. Det er live. Du må komme inn her. Men, oh my god, live. Dere jo nominert så mange ganger alle sammen. Hvem morsomst av dere? Så snakker vi ikke. De nominert 4 ganger og Briller 2. Så da det 4-2 da. Det dobbelt så morsomme. Nei, det ikke, jeg tror ikke det var noe med humor. Det var bare litt sånn underholdning og sånt sånn. Så det ikke nødvendigvis morsomme. Og så jo sykt underholdende dere. Ja, veldig. Dere veldig underholdende. Typer. Sanse, synge, gjerne lese dikt. Så jo kanskje utseende en faktor også. Uten å. Ja. Nei, det klart. Det, jeg synes at å være skalla, sånn som Harald og jeg har fått 2 priser, det ganske mye, og jeg synes det er egentlig bedre det enn at vi får 4. Ja, det synes jeg. Det tror jeg alle, jeg har mange både skalla og fremtidig skalla med meg, ja, det er til å ta av seg hatten, for rett og slett. Så nå jeg håper jeg bare vi kan få en skalla statsminister. Gjerne Kåre Willoch, samme bane og skalla. Ja. Hvordan? Det gratis, gutter. Veldig bra med 4 priser, altså. Takk i lige måte. 4 er veldig bra. Ja, hvor hadde dere vært uten håret? Hva? Hvor har dere vært uten deres vakre lokker? Sikkert på TV3. Ja, jeg tror det. Men han sifferfyr, han provoserer meg. Ja, han det. For han at liksom skal han brife med håret sitt. Det greit å ha hår. Ja, det litt sånn Motown-svung. Ja, nei, jeg synes jeg er tullete. Det magi med at han så høy og så litt hår, så det ikke min stil. Nei, dobbelt høy. Du har jo ganske god dekning på toppen her. Jeg synes han sifferfyren, jeg sier bare det ikke min stil, så jeg synes juryen burde, ja. Men. Han ikke noe kul fyr, altså. Nei, han det, han veldig søt, altså. Men det for mye hår. Han lager bare programmen som personlighet. Det er veldig mye falske folk her, som skryter, åh, så bra, men vi sier sånn som det er. Han ikke en ordentlig type. Lager match! Ja. Og, men bare, egentlig så det veldig mange, det mange, alle bærer på en eller annen mørk hemmelighet av de som her. Det det som driver de frem, liksom. Og alle skryter seg selv, men det gjør ikke vi, det skal du vite. Det holder vi. Men hva deres mørke hemmelighet? Vi har ikke noen mørk hemmelighet, vi det eneste. Ja, så det vel det. Mm. Det vår lille hemmelighet. Mm. Det litt sånn høy CO2-utslipp på bilen min. Det vel det mørkeste jeg... Men nå skal du hilse på en kar. Truls! Truls, kom her. Truls Svensen, du må komme inn hit. Nå går vi. Sånn. Se på Truls da. Her Truls. Ja, vi der, ja. Her Truls. Var du live, Truls? Kjempebra. Hyggelig folk.